Tommy Høyland, velkommen til Strømsgodset og Drammen. Takk for det. Kan du si litt om bakgrunnen for at du valgte til slutt Strømsgodset? Nei, Strømsgodset har vært en toppklubb nå i mange år, og jeg tror de kommer til å være det i mange år fremover. Så jeg synes de har spennende ting på gang her i Strømsgodset, så det vil jeg være en del av. Du hadde jo noen muligheter, andre muligheter, både i inn- og utland. Var det en vanskelig beslutning å ta? Det var ikke et vanskelig valg, men jeg har jo vært ærlig om det fra starten av at jeg har ønsket meg til utlandet, men ikke for enhver pris. Fikk jeg lite datter i desember, og det kan være greit å kunne kommunisere med folk hvis det skulle skje noe på hjemmebane. Da, holdt jeg på å si. Så jeg tror Gods er et veldig bra valg. Det er trygt og godt i både Strømsgodset og Drammen, Tommy. Ja. Da er det bare å ut på husjakt og få etablert seg med familien i distriktet. Ja, skal jeg i gang med den prosessen når de kommer hjem. Helt sikker på om vi kommer til å finne oss noe bra i Drammen. Det er ikke så mange dager siden du kom ned hit. Kan du gi et litt inntrykk så langt? Jeg synes det er veldig bra treninger. Intensiteten i treningene er veldig bra. Mange unge spillere er sultne på å vise seg fram. Godset vant jo serien for et par år siden, og jeg tror de som var med på det har lyst til å gjenta det. Sånn umiddelbart dine forventninger til sesongen? Hadde jeg ikke hatt troen på at vi skulle være med og kjempe om gull i ligaen og cupgull, og ha noen sjanse til å komme oss ut i Europa i gruppespill, så tror jeg ikke jeg hadde valgt Strømsgodset. Så jeg har tro på den gruppa som er her, og det trenerteamet som er her. Veldig bra. Du var med Molde i fjor og hadde noen fantastiske opplevelser i Europa League, og det regner jeg med ga mer smak. Ja, absolutt. Det er noe du drømmer om som liten unge, å spille på de store stadionene ute i Europa, og spille foran 50 000 på Celtic Park, og ja, 40 000 galne turkere som skriker og hyler, så det har absolutt gitt mer smak. Det er intens på fotballkamp i Tyrkia, men du lot deg ikke offisere veldig. Du har kjørt en frekk liten straffeskip der, så du lar ikke vippe av pinnen av sånn. Nei, det var som jeg sa til media etter den kampen også. Det er sånne øyeblikk som du går og drømmer om som liten unge. Så da er det bare til å nyte opplevelsen og ja, by på deg selv. I morgen er det kamp, Tommy. Din første kamp på lenge. Hvordan er formen? Nei, det er jeg litt spent på selv. Jeg har ikke spilt kamp siden Celtic borte nå. Det er 15. november, tror jeg. Så det er en stund siden sist, men ja, så det blir spennende å se hvordan jeg ligger an. Når jeg sier Strømsgodset, Tommy, hva tenker du da rent umiddelbart? Nei, det jeg tenker først på det er at det er et lag som ønsker å spille fotball, holde ballen langs bakken, angrepsvillige. Ja, spilt veldig attraktiv fotball som folk liker å se. På Marillis er det ofte intens stemning. Det blir intimt med publikum som er fantastisk, og med din lidenskap i spillet, så inni mitt hud tenker jeg det er en perfekt match. Ja, jeg har spilt på Marillis et par ganger, og det trøkket som er på stadion der, det er fantastisk. Veldig bra supportere, og jeg tror aldri jeg har vært med og vunnet på Marillis, så det viser at det er godt et bra hjemmelag. Du spiller med mye energi, Tommy. Ja, det gjør jeg. Og vi har et par andre spillere her også, så jeg fyller av energi, så jeg tror at dette skal bli bra. Hva er det som kjennetegner fotballspilleren Tommy Høyland? Nei, jeg føler at jeg alltid gir alt, da. Trykker til i dueller og... Og menneske Tommy Høyland, mannen utenfor fotballbanen, hvordan er han? Nei, jeg er egentlig en ganske rolig person, så... Meg på banen og utenfor banen, det er to forskjellige personer. Når jeg kommer inn på banen, så ja, forandrer jeg kanskje litt personlighet. Hvis du skal være med og vinne ting, så må jeg kanskje bli litt mer kynisk i Norge. For din del også, det sterke vinnerinstinktet, det er kanskje det som har fått deg i noen situasjoner, også, som at du har blitt oppfattet som kontroversiell, da, hvis jeg kan si det. Jeg er en type som gjør alt for å vinne, og kanskje opererer litt i gråsonene av og til. Og det er bare lysten til å vinne som tar overhånd av og til. Tommy, hvordan skulle du utvikle deg til å bli enda bedre her i Strømsgodset? Strømsgodset har et veldig bra trenerapparat, som de har vist med å utvikle spillere og solgt utlandet nå de siste årene. Så det at jeg skal utvikle meg som fotballspiller, det har jeg absolutt tro på at jeg skal få til her i Strømsgodset.
Du är enig i det, altså du går in i en periode nå som egentlig bør være din sånn peak da, i forhold til at du skal ta ut og komme opp på et enda bedre nivå? Selvfølgelig. Nå har jeg litt erfaring fra Europa og serier og sånn også, og begynner å komme i en alder der jeg må prestere på mitt øverste, for det i en alder mellom 26 og 30 du skal prestere best som spiss. Tommy Høyland i toppform da? Ja, det jeg er ganske lett trent, så... Veldig bra. Vi gleder oss til å se deg ta på den vakre blå drakten og komme i gang. Ja, det blir gøy å komme i gang. Takk skal du ha. Yes.